typiske oppgaver som vi gjør for å vedlikeholde anleggene er jo klipping og gress, stelle trær og busker. Vi har også vintervedlikehold, passer på lekeapparat, kontrollerer, skifter ut når det er behov for det. Vi har jo det siste gått over til å bruke mer elektrisk utstyr, både på bilparken, jobber med utskifting, men også med håndholdt utstyr og klippere. Det gir jo en gevinst til brukerne i form av HMS, at de slipper støy. De slipper å gå i den eksosen som har vært der med tidligere. Så det er veldig godt mottatt av våre ansatte. Bydrift og Sandnes kommune har som mål at alt nytt areal som vi overtar av gress, skal vi klippe med automatiske plekklippere. Det gjør at vi kan ha samme bemanning og allikevel overta mer og mer område etter hvert som byen vokser. For å finne nye løsninger så har vi et veldig godt og tett samarbeid med Ålgård Landbrukssenter. Så vi kommer gjennom med forslag på anlegg der vi ser for oss å ha robotklippere. Og så diskuterer vi oss frem til gode løsninger med både hvilke klippere og hvordan vi vil gjøre dette. Og erstatte den tradisjonelle klippingen med robotklippere, så gir det et fantastisk resultat. En forutsigbarhet for jevn kvalitet. De profesjonelle kundene de er opptatt av kvalitet, gode produkter og service. Vi ser med sau en økende trend på robotklippere og batteriprodukter. Det har nok en naturlig årsak med at alle har veldig fokus på det grønne skiftet. Endringen er vel at det blir mer fleksibelt, det blir GPS-styrt, vi kan få loggført og kjøre statistikk. Så når vi kan ha utstyr som klarer seg selv, vi kan overvåke fra vårt kontor, så gir det en besparelse på hvor mange ganger vi trenger besøke anleggene. Ja, det anlegg som ligger lengst under sentrum er nok i Lysbotn. Det er to alternativ for å komme her til det, enten med båt, det er 4,2 mil. Inn Lysefjorden, eller så kan vi kjøre rundt med bil, og det tar ca. 2,5 timer. Flitservice er jo et flåtestyringssystem som vi kan styre automatiske plenklipperne til Husqvarna. Og vi kan også ha de batteridrevne produkter til Husqvarna, og vi kan kjøre servicehistorikk i programmet. Det er jo også GPS-styrt, så vi kan se hvor maskinene har vært, og vi kan ha funksjonalitet for å styre opp og ned klippehøyden på klipperne, stille inn hvor tid de skal starte og stoppe. Teknologien har endret det, jeg vil ikke si dramatisk, men mye i forhold til daglige oppgaver for operatøren ute.